was sent from God to a city of Galilee named Every Sunday, in every corner of the world, Virgin betrothed to a man whose people name, gather to hear a story. and the virgin's name was Mary. Alle søndager, i alle hjørner av verden, samles folk for å høre historien. I snart 2000 år har den historien blitt fortalt, og gjenfortalt. Opp igjennom har generasjoner funnet sin mening og sin tolkning. Denne historien, om en mann kalt Jesus fra Nazaret, en mann som ble Jesus Kristus, ble opprinnelig fortalt av hans tilhengere, og gjenfortalt av hans senere tilhengere. De i evangeliet. Later believers in the Gospels. According to St. Luke. Slik begynte byggingen av en ny religion. Og nå er det vår tur, ved hjelp av historikere, teologer og arkeologer, å gå tilbake i tiden og bruke alle midler for å forsøke å forstå historien om en mann som ble født i elendighet, men som også fødte troen. Of a man born in obscurity, in whose name a faith was made. We know so little about him. Vi vet svært lite om han, men vi vet at han ble født for over 2000 år siden, og at levde i Judea, det som nå er på Vestbredden, Palestina, og vi vet at han ble døpt og ble en predikant, og offentlig henrettet. Men undret seg og spurte, hva er dette for en? Både vind og sjø adlyder han. Med så lite bevis å gå på, må arkeologene leite etter spor. Lærde må dekode historien. Decode the stories told by the first followers of Jesus. Problemet til enhver historiker når en prøver å rekonstruere Jesu liv er ganske enkelt at vi ikke har kilder som kommer fra den faktiske tiden hvor Jesus levde. The historian's task in understanding Jesus and the Jesus movement and early Christianity is a lot like Historikernes oppgave å forstå Jesus og den tidlige kristendommen er mye som arkeologenes oppgave ved utgravingene. Du skal tilbake lag på lag med tolkning, og du vil finne mange som Jesus. Historien er ikke laget for å registrere gjerningene til en person som Jesus. Jesus var veldig lik de aller fleste som har levd i verden, statistisk sett. De er fattige, mørke, de har ingen krav til betaling for sin historie, og de får ingen spesialbehandling. De lever under mindre enn ønskelige forhold, og de dør på den måten. Og det er ikke noe historisk merkelig ved det. Milliarder av mennesker passerer gjennom denne slør av tårer på akkurat denne måten. pass through this vale of tears in exactly that way. We can tell the story by looking Vi kan fortelle historien ved å se på måten de tidligste kristne selv tenkte om Jesus, på måten de holdt hans minne i live, og hvordan de fortalte historien. Central to the story is the fact that Jesus was born a subject of the Roman Empire. Sentralt i historien er det faktum at Jesu fødsel ble et hett tema i det romerske imperiet. And in those days a decree went out from Caesar Augustus. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Jesus was born during the reign of the Emperor Augustus. Jesus ble født under regimet til keiser Augustus, i en blomstrende økonomi i Pax Romana, i romersk fred, og innprentet på hver mynt som Augustus hadde, var ordene
Divi Filius, Son of the Divine One, Julius Caesar, sønn av Gud. Dette står overalt i Middelhavets verden. Han er verdens frelser, og han bringer fred. Nå kan du ha betenkeligheter om hvordan han bringer fred, men han bringer fred til Roma, og som det sies på latin, fred til Roma, stillhet til provinsene. This is he, Augustus Caesar, son of a god. Dette er han, Augustus Caesar, sønn av en gud som skal gjenopprette gullalderen og spre sitt imperium. Rome's empire spread across the Mediterranean. Romas imperium er spredd rundt Middelhavet, sveiper innom Nord-Afrika og nådde så langt vest som Spania. I øst omfattes Egypt, Tyrkia, Hellas og det som nå er Israel og Palestina, hvor Jesus ble født i det jødiske landet Judea. Det som da ble styrt av kong Herodes. Kongen av Judea, Herodes, var i praksis en klientkonge. Han styrte nesten for Roma. Han var stemmen til Roma, er instrumentet til Roma, og sannsynligvis er instrumentet til Roma best til å beskrive dette, fordi han hadde sin egen selvstendige lover og regler. Ifølge apostelens gjerninger begynte kristendommen på ett sted, på ett enkelt tidspunkt. 50 dager etter Jesu død, nå kjent som pinse, skjedde en mirakuløs hendelse. Og plutselig fra himmelen kom det en lyd som om en voldsom vind, og den fylte hele huset der de satt. Delte tunger som av ild viste seg blant dem, og en tunge hvilte på hver av dem. Det er bildet som vi får i apostelens gjerninger. Den historiske virkeligheten er sannsynligvis noe mer komplekst. Og den kristne bevegelsen begynte sannsynligvis ikke ut ifra ett senter, men fra mange forskjellige sentra, hvor ulike grupper av Jesu disipler samlet seg og forsøkte å forstå hva de hadde opplevd med Jesus, og det som hadde hendt ham på slutten av hans tjeneste. Skriftene fra den tidlige kristendommen presenterer en meget overbevisende og sammenhengende bilde av den tidlige kristendommen, men det faktiske er, desto mer vi finner ut om den tidlige kristendommen, desto mer utbredt sprikende synes fenomenet å være. Så vidt vi kan se startet begynnelsen av kristendommen på mange forskjellige steder og i mange forskjellige grupper. The more wildly variegated a phenomenon it appears to be. As far as we can tell, the beginnings of Christianity occurred in many different places, in many different groups. There were wandering charismatics who went around from door to door preaching without an ordinary occupation, depending on people with whom they stayed for hospitality, for food.